var dette her? Ja, det vet jeg, det var først veldig gøy, men også veldig slitsomt, kan du si. Det var langt, altså. Hva var det som var slitsomt? Nei, det var det å holde på så lenge, og jeg kom opp over Rosinbakken og sånn over Sjursjøen der, så var det trøtt. Jeg kjente veldig godt at jeg holdt på halvannen time, for å si det sånn. Hvordan var stemningen? Nei, det var bra. Bra stemning blant alle rytterne, og mange som heia sånn underveis. Altså, det var jo fordel at det var fint å være hele veien. Det er noe annet enn å løpe på beina. Ja, det er noe helt annet. Da. Man sitter og tråkker og begynner å komme kramper og sånn, så det er litt sånn uvanlige forhold, altså. Ja. Frister du med gjentagelse? Ja, det gjør det absolutt. Så jeg tror jeg må forberede meg litt mer med sykle noen lengre turer før jeg selvsagt start. Altså. Men det var kult da. Så nå har jeg en tid, da, så er det bare om å forbedre den år for år. Hva var tiden? Jeg lurer på om jeg kom på rundt 2.57. Tusen takk for intervjuet. Takk skal du ha.